Hei alle sammen, da vi helt på tampen av 2018. Det har vært et krevende år, men det har blitt levert veldig godt, til tross for alle de oppgavene man har stått overfor. Nå er det viktig for meg å si til dere at nå er det bare å nyte jula, senke skuldrene og ha et godt nytt år. For det står stor respekt av den jobben som er gjort. Mye venter i 2019 også av arbeid. Nå er en ny politidirektør blitt utnevnt, Benedikte Bjørnland. Har selv vært og hilst på henne, og ser frem til at hun skal starte 1. april 2019. Tusen takk til alle gode samarbeidspartnere for alt vel i 2018. Ser frem til et godt samarbeid også i 2019. Og til dere som skal jobbe i romjula, lykke til. Dere gjør en kjempegod jobb. Og til alle sammen, god jul, riktig godt nyttår. Vi ses i 2019.